Velkommen tilbake til PwC sin podcast Misjon Vestland. Mitt navn André Gill, ansvarlig for innovasjon og forbedringsarbeid i PwC Bergen. Og vi fortsetter fokuset på hvordan etablerte virksomheter jobber med innovasjon. Med meg i dag har jeg Helene Frihammer, direktør i NHO Vestland, og Tim Genge, var det riktig? Jep. EU-rådgiver i Innovasjon Norge. Jeg har jo hørt deg tidligere snakke om, Helene, dette med bærekraft er målet, og innovasjon er et viktig virkemiddel for å komme der. Hva legger du i det budskapet? Altså, nå ser vi jo at det en bærekraftsbølge som treffer innover både Norge og hele verden, og det treffer jo egentlig alle bedriftene samtidig og alle sektorer samtidig nå. Og det betyr også at vi er nødt til å ha med oss den innovasjonskraften for å sikre at vi faktisk tar tak i disse problemene og løser dem med det som utgangspunkt. Og virkelig ta tak i målsetningene i bærekraftsmålene og bruke dem som inspirasjon til å faktisk finne nye produkter og tjenester. Og nettopp det er kjempespennende, det å finne nye muligheter, og for at virksomheter skal evne det, så må de bygge innovasjonskraft. Og vi har nå publisert innovasjonsmeldingen 2022. Der ser vi at det går masse bra arbeid i næringslivet, men samtidig så ser vi at det noen områder som stikker seg ut. Dette med å ta risiko og satse er et område som flere sier at de gjør for lite. Hva refleksjoner gjør du deg? Jeg synes en av de tingene som var veldig interessant i dag var jo dette med å jobbe enda mer strukturert med innovasjon i bedriften, at det har vi mye å gå på. Og så ser en jo også at det blitt flere bedrifter som blitt mer modne på dette området. Samtidig så trenger en mer målrettet og strukturert tilnærming. Så det tror jeg veldig viktig. Og så er det jo også, er det en tid vi i, så må vi jo passe på at vi samarbeider mer. Vi er jo i et Europa som også er i omstilling, og vi må koble oss enda mer på de innovasjonsprosessene og den kapitalstrømmen som også nå kommer fra Europa gjennom den grønne given og taksonomien, blant annet. Tim, du sitter tett på EU. Ja. Hva gjør EU akkurat nå? Det er jo rett og slett, som Helene var inne på, er jo bare styre kapitalstrømmene i en mer bærekraftig og den grønnere vei som vi trenger. Sant? Og det er ikke bare vi i Norge, men Vestland spesielt, kan tilby mye av det. Vi har sett en tendens i det siste, når man har snakket EU, var det mye på forskning. Sant? Man har støttet forskningsinstitusjoner, man har støttet R&D-prosjekter som hadde lav TL-nivå. Men EU har skjønt at vi må ta store skritt mot å avvende klimavandel, mot å være mer likestilt, mot å avvende sult og alt mulig. Og da må du ha store prosjekter, altså høyere TL-skala, og de må lykkes. Så de har både introdusert taksonomi og også nå gi prosjektstøtte til de store, gode, grønne prosjekter da, som er bærekraftige, som skal redde oss da, som kontinent i første omgang, men selvfølgelig er det jo tenkt å konkurrere mot særlig USA og Asia til slutt også. Så både en pisk i forhold til taksonomien og krav, men også en gulrot i forhold til finansiering. Selvfølgelig. Og det er jo konkurransefortrinn rett og slett. Nå selskapet eller næringslivet generelt jeg kjenner dette og ser mulighetene og posisjonerer seg riktig nå, har de det mye bedre i lang tid fremover. Men hvis du sitter nå stille i båten, da vil jeg ikke være i den samme båten. Vi ser jo noen selskaper vi hører, blant annet Eviny, som satser stort på nye energiløsninger. Yep. Ikke bare i Norge og Norden, men også i Europa. Er det vekstmuligheter for virksomheter her i Vestland? Absolutt. Altså det, Eviny er et veldig godt eksempel. Sant? Altså hurtiglading, elbiler på norske veier, det, vi kjenner det nå i mange, mange ti år. Sant? Og nå kommer det over til Europa også, den bøgen. Så det er alltid høy når jeg kommer først, ladeinfrastruktur eller elbiler. Mm. Men du trenger ladeinfrastruktur. Da går Eviny inn og virkelig tar store jafs. Du har Tesla og Ionity, selvfølgelig ganske stort i Europa også. Men Eviny kan virkelig posisjonere seg og ta andre europeiske land enn Norden også. Og det er bare et eksempel. Det er andre eksempler på fornybar energisiden, på olje- og gasselskaper som har transformert seg om å levere noe til andre bransjer. Og det må Vestlandet, Norge, bare fortsette med. Tilbake til deg, Helene. En ting som du er veldig tydelig på, det er viktigheten å sette seg mål. Hvorfor er det viktig?
Jeg tror det å sette seg mål gjør at du mobiliserer på en helt annen måte. Skal du virkelig få med alle bedriftene til å være problemløsere på dette området, og skal du få med det offentlige, så er du nødt til å ha noen mål som du også måler deg opp mot og sikrer at du holder riktig tempo. Og bare for å ta et eksempel, da, så ser jeg jo nå at vi bare har fått til 0,3% klimagassnedgang i fjor, og det er jo på ingen måte der vi skal være. Så vi er nødt til å sette målene samtidig som vi bygger opp de verktøyene og den innovasjonen som vi trengs for å faktisk få det til. Og da trengs det kapital, og det trengs å bruke musklerne på rett plass. Kjempebra. Og vi trenger store mengder fornybar energi for å omstille og skape nye arbeidsplasser. Tusen takk til Helene og til Tim for at dere var med oss på podcasten i dag. Absolutt, gjerne.